Men alle er ikke like glade over at sommeren og høsten har vært så sydlandstørre og fin. I Bergen må en svare på strømmen. Plakater og brosjyrer oppfordrer befolkningen til å gi industrien prioritet så hjulene kan holdes i gang. Hamlagrøvannet, som er Bergens distriktets viktigste reservoar, er kraftig nedtappet. Enda verre blir situasjonen ved at vannstanden er lav også i Torfinnvann, som egentlig burde være et reservebasseng. Den hvite stripen i strandkanten viser hvor høyt vannet pleier å stå i normale år. Forskjellen ser kanskje ikke så stor ut når en bruker metermålet, men multipliserer en denne høyden med overflaten av vannspeilet, blir det adskillige kubikkmeter som mangler. Bergenserne er lojale. De sparer på lyset så godt de kan, så vanskelig den kan være i denne mørketiden. Og forretningsstanden følger parolen den også, gir avkall på lysreklame og glittrende utstillingsvinduer. En føler seg nesten hensatt til blendingsgardinenes år. Bergens mekaniske verksteder, som er en av de største forbrukerne, har planer om å skaffe seg eget aggregat, mens posthuset allerede har skaffet seg sitt. Det er på nærmere 200 kilowatt, og ettersom det nesten ikke har vært brukt før nå, blir dette litt av en ildprøve. Men slike aggregater monner ikke så mye når en ser på situasjonen som helhet. Løsningen må være forsert utbygging, og flere dammer er det også under arbeid oppe i Matrefjellene, blant annet Store Vann. Selve Matrekraftstasjonen, som er bygd inne i fjellet, har bare vann nok til to av sine tre generatorer. Vannstandsmåleren for inntaksmagasinet viser en stadig synkende kurve, en hel meter i døgn. I 1965 regner en med å få bygget ut vannforsyningen såpass at to nye aggregater kan komme i drift. I mellomtiden ligger Bergen mørklagt i høstkvelden.